Dette her er en av artiklene som jeg har publisert i Sisel. Vi vil gjerne at flest mulig skal få tilgang på den kunnskapen som ble produsert og publisert i disse artiklene. Samtidig så vet vi at det å lese forskningsartikler kan være vanskelig, spesielt i starten. Det er en egen sjanger, en bruker et eget språk. En kan nærmest se på det som en egen dialekt, som en må lære. Men det er ingen grunn til å fortvile. Det å lese forskningsartikler og det å forstå hva som er de viktigste sidene ved en studie, det kan læres.